La de små barn komme til meg, sa Jesus. Jeg kan ikke skjønne at Mohammed kan ha sagt det samme. I tilfelle han måtte ha sagt det samme, så ville det være La de små barn komme til meg slik at jeg kan utnytte de i min kamp for å islamisere verden. Fordi islamiseringen, og når jeg snakker om islamisering, så snakker jeg om fundamentalistene. Og de har på lik linje med Hitler klarlagt for lenge siden at den langsiktige planen og det langsiktige målet å islamisere verden. De på god vei, kommet langt inn i Afrika. De på god vei nå i Europa. Og da må vi kunne begynne å ta til motmæle. Norge bygget på de kristne grunnverdier. Vi har en respekt. Vi har en respekt for våre forfedre. At når det gjelder de kristne kulturelle grunnverdier som vi bygget på, så må det også gjelde de som kommer til vårt land, selv om de står for en annen religion. Men når det gjelder samfunnet og samfunnets regler og verdigrunnlag, så skal vi de respektere det landet de kommet til. Og hvis ikke de fornøyd med det, så får de reise hjem.